På lørdag så er det VCTVM på Momarken, og det er endelig publikum igjen på Unionstravet. Prolegg Midtfjell, hvordan føles det? Nei, det blir jo bra. Nå har det vært tregt et par år, så nå får vi satse på at det kommer folk, og det blir ordentlig pangdag. Det er spådd kanonvær og sånn, så nå er det bare å møte opp. En dag du gleder deg til gjennom vinteren? Ja da, det er absolutt. Det er jo liksom første store løpet vi begynner på våren og sånn, så det jeg ser frem til. En ordentlig hjemmehest kommer ut i V75-2. Det er snakk om nummer 6, Difficult Ways, som har gjort en start i år. Hva sier du om den leverte deg? Jeg gjorde et veldig fint løp og gikk utenpå og vant veldig kontrollert og greit. Så nå er det litt andre forutsetninger med spor litt langt ut og gode hester imot, selvsagt. Så ja, det blir spent på hvor hun står i den sammenhengen og skal ut i nå. Så jeg tror hun kommer til å gjøre et bra løp. Og på litt gardering så er det aktuell. Hva bor egentlig i den her? Nei, det er vanskelig å si. Hun har vunnet relativt greit om løpet av vinje og er ganske flegmatisk og fin, så gjør ikke noe mer enn det å få beskjed om heller. Så nei, jeg blir spent på å se hvor langt hun rekker. Du, i V75-6, som er gulldivisjonsløpet, Steinlager Skjæresløp, så får du låne en hest av Call Genius. Hvordan er det å kjøre for dem? Nei, det er alltid like moro, og det er som regel preparerte fine hester. Og nå har ikke jeg snakket noe med Adrian om den hesten der, men han har jo vist fin form og står fint til spormessig og sånn. Klarer nok neppe å beholde sporet med Chapo Puccia, men åpent løp han en av flere, tror jeg. Så det er ikke sånn at Adrian pleier å ringe og gi voldsomme kommentarer på forhånd? Nei, da, det er ikke noen voldsomme kommentarer. Så det har aldri vært.